Og så var det tre igjen, og den sure, sure fjerdeplassen den går til Oskar Vedde. Kan vi offisielt avlive myten om Veddeglien? Tja, jeg ga jo chipsa til onkel, altså. Vi får nå se. Den bare vet ikke helt hvor den skal gå når vi to klinsjer, rett og slett. Men nei, jeg happy med resultatet. Vi var mange ganger all in flere av oss, og shortstacken dobla. Jeg var blant de shorteste som dobla, så der kunne alt skje, rett og slett. Hvordan vil du oppsummere turneringen som helhet? Veldig gøy. Mye glid. Føler jeg spilte bra. Så ja, ikke bitter i det hele tatt. Jeg bare kjempehappy med å ha fått spilt så lenge og få en god score. Og hvordan det akkurat den der dynamikken ved bordene nå? Du har så mange av de gamle traverne som har spilt veldig mye fixlimit i gamle dager, og så har du kanskje de yngre som hovedsakelig har sin bakgrunn fra mixed games når det gjelder limitspill, men føler du at det en ulempe å ikke ha vært med på den gamle fixed-generasjonen? Nei, jeg synes det bare gøy. Jeg synes fixed limit generelt veldig gøy. Så det bare morsomt å sitte rundt bord og bare prøve å forstå seg på både de eldre generasjonene og de nye, rett og slett. For å forstå hvem du har med å gjøre. Så ja. Får vi noen videre oppdateringer på streamen eventuelt om hvordan det har vært å spille her under mesterskapet også? Ja, absolutt. Og vi oppdaterer på Instagram, på Veddepoker på Instagram hele veien. Så det bare å følge der hvis man har lyst til å følge med på hvordan vi gjør det i de andre NM-turneringene. Men ikke i stedet for YouTube-kanalen vår, det det viktigste her. Her kommer vi til å følge TV-bordet absolutt hele veien, og jeg har en følelse at vi kanskje kommer til å se Oskar igjen på et eller annet tidspunkt. Du enig i den, du ikke det? Jo, vi satser på det. Se, der vi.